så 24-48. Ja, ja, det kommer an på hvor du tar det. Det S-en på reklamen her. Men vi ser fortsatt ingenting, men nå blir det spennende. 24, la oss si 48 da. Og her kommer russeren, han et sekund der. Mer bak da. To mer bak, og hvor de andre? Hold bildet nå. De har ikke tatt inn på. De har tapt et par sekunder fra forrige måling. Han legger mer i dette enn Teichmann og Thomas gjør til synlatende Jørgen Brink. Men nå må de få beskjed om at nå må de begynne å kjøre. Ja, det der herifra de må kjøre. Da det et småkupert terreng til 3,7, og så fra 3,7 og inn. Hvis den skal være med i spurten her, så må den være likt på 3,7 kilometer. Men vi vet jo heller ikke. Og så prøver Thomas seg på siden. Gjør han det da? Ja da. Nå begynner Thomas. Nå skal vi se her. Han har jo vært syk for all del. Har tapt mye energi i den diarégreia si. Og det blir en del sekunder ned til Norge nå. De har tapt sekunder til Sverige. Ingen tvil om det. Russland 19 bak. Men har høyere takk Thomas nå. Har bestemt seg for å kjøre litt. 25 bak. Har ikke tapt mye. Teichmann så ut som han synes det gikk fort nok. Ja, det så ut som han synes det gikk fort nok. Og når vi har sagt at det er vanskelig å se hvor mye de legger i det, så er det helt riktig. Det gjelder både oss og kongen. Per Ellefsson, tror du det blir norsk eller svensk seier, unnskyld? Ja, jeg hoppas det. Det ser bra ut til Jørgen. Han har haft dolt en hög och jämn fart under hela, inte stressat, utan han har åkt fint skidor och brytet svimma långt kvar. Hoppas inte tog stund här på slutet. Är du överraskad över att detta blev avgörelsen? Mattias åkte jättebra på sin sträcka och jag fick ett bra avstånd till Norge och Tyskland, så att jag fick bibehålla det och så att jag gjorde mitt bästa på min sträcka. Och nu kör Thomas Alsgaard. Det är ingen tvil om att Teichmann hänger med och nu har han snart kört in russeren, så vi har los på sölj i alla fall. Ja, och nu må Thomas närma sig. Ska han ha någon chans på Sverige så må han närma sig upp på punkt här. 25 var det till Norge sist. Han har närmat sig också. Han har närmat sig mye. Han har närmat sig 5-6 sekunder väl. Men det spörs om det är nog. 20 bak. Det spörs om det är nog. Nej, han är 22. Ja, det spörs om det är nog. Det är helt riktigt. Det är helt riktigt. Det är 3,8 kilometer igen och vi vet att i det lätta terrängen är Jørgen Brink väldigt god han också. Han er ikke dårlig der, Thomas, eller? Nei, han er ikke det, men det er veldig mye på den korte løpstida på dette føret. Der har vi Estern, som er litt lenger bak. Det er altså fortsatt, eller rett i ryggen på russeren nå da. Vil snart vel være oppe på en annen plass. Vi får jo se dem nå mot høyeste punktet på løypa der. Vi må ha, der er det ingen tidtaging, så da må vi ha klukken klare. Alle klukker klare, Kinstad. Kluk. Ja, han har tapt en del nå, men han klarer seg faktisk bedre enn jeg hadde trodd. Han har ikke tapt mer enn 47 sekunder til Tyskland og Norge. Helt mulig bak, altså. Men at han skal være minutter dårligere enn disse, i alle fall minst, det er noe... Og vel så det er noe på den distansen, det vil være normalt. Schweiz på en sjetteplass, 1,23 bak. Ser ut som Schweiz har en mulighet til å gå seg inn på, der har vi Brink i svingen. Og han går bra, han har frekvens og han trykker til, nå bruker Brink. Nå har han skjønt at dette kan jeg holde unna inn, så nå tror jeg han legger veldig mye i dette. Han går det han kan, Jørgen Brink. Så har vi Thomas der. Ja, oi, sant. Thomas Alsgaard, han kjører hardt her. De er bare 16 bak nå. Ja, de er det. 16 bak. Og nå kan kjøre Brink hardt, og de bak her kjører hardt, så nå spørs det da. 14 bak ned i svingen der. Russerne har sleppt. Og nå spørs det da. De skal altså opp til 8,7 kilometer. Ja da, og her kommer de. Thomas nærmer seg. Se her nå, nå skal vi se. Dette er typisk Thomas Alsgaard. Når han først bestemmer seg for å kjøre, så er det i et jafs. Nå setter han seg ned. Og er der, han er 12,5-13 bak. Men nå får Teichmann lift her av Thomas. Jo, men det er Thomas. Se på Thomas kjører over bakken her. Se på Thomas nå, nå kjører han. Ah, Elgen er i gang. Og i morgen er det sprint, altså det er klart. Og da får vel Thomas gå vel hvis han virker bra her. Så vi ser opp i skøen her nå. Der har vi Thomas. Ja, skal vi se, jeg har et punkt nå ned i svingen her. La oss holde det bildet for all del, for all del. Skal vi se, og passerer der. Og er 10 bak, 10 bak. Men det er mye altså. Nei, det er ingenting. Sprinter som Brink. Og ja, nå er det en stigning da, opp på 8,7 her. Jeg tror den vil ta veldig mye opp den bakken. Skal vi se, jeg tror han tar det, jeg tror. Vi husker da han kjørte inn Verpalo på 30 kilometer. Og nå ser svensken snart foran seg. Men
Eichmann henger på. Han henger på. Det kan bli spurtopprør mellom tre lag her. Henger han opp den bakken? Ja, han gjør faktisk det. Han henger greit også. Eichmann henger han. Men det bra. Og se nå! Oi! Og se skjedd der! Nei, hva dette for noe? Hva som har skjedd? Han stivna! Vi i teten! Norge leder! Har dere sett? Stafett stafett, må jeg si det flere ganger! Vi leder foran Tyskland og Sverige! Jeg har sagt det flere ganger, det noe helt annet på Brink og godt tempo. Han så fin ut, men nå var det slutt. Har du sett parkert det helt? Og se på kongen, og se på skipresidenten vår! Han ikke alene om å ha fått sjokk. Nei! Vi flere. Jeg elsker ord for dagen ditt, Karlsen. Ja, takk skal du ha. Han stivner fullstendig bakken opp på 3,7 der, Brink. Ja, det var ille, det var ille å se på. Min selvbiografi skal hete stafett. Men Teichmann er ingen lett mann. Nei, da, for all del. Og nå har Thomas gjort veldig mye i bakkene der. Han har brukt mye krefter, og han kan ha blitt litt stiv av det, så dette ikke avgjort, men han har gjort en fantastisk jobb. En prakt. Det helt utrolig hvilken løpshode den mannen har. Tyskland har bare vunnet en gang VM-stafett i 74, da heter DDR. Se på Teichmann, han farlig. Titt tilbake seg, Thomas. Og nå er det spørsmålet hvordan denne spurten skal gjøre, for det å komme først inn, det ikke lett, for det lett å slipstreame bak her og skyte fart ut. Ja, men han kjører vel på litt på toppen av bakken, Thomas, vil jeg tro her. Og han nok rask med å komme i gang med friskjøytinga ut på flata. Det var jo forferdelig, forferdelig synd for svenskene. Ja, men det sånn idrett, så vi får ta det. Oi, nå de på vei inn på stadion. Ja, nå ser vi dem. Vi ser dem enden av stadion. Så må du kjøre skjøyting med en gang, Thomas. Sånn, ja. Ja, da kjør nå. Ikke slipp tyskeren forbi deg eller på siden av deg. Han har en stor fordel ved å komme bak, for han har det. Han har det. Nå må Thomas ha stått siden. Se på Teichmann. Og så han forbi. Nå må du begynne. Men så kommer Thomas nå. Kommer Thomas, det side ved side. Kommer Thomas! Ja, Thomas kommer igjen! Jeg tror han er så vidt foran! Og kom igjen da! Ja! Thomas tok et! Og et ben som i Salt Lake City for et år siden! For en langrennsløper har dere sett! Oi! Det så håpløst ut! Og stakkars Sverige!